Han er til Europacup-heltene på Værnes, og maken til mottagelse har selv ikke suksessombruste Rosenborg opplevd tidligere. Men i dag tenkte han frem mot neste sesong, for han må styrke stallen før kvartfinalen mot Juventus. Steffen har jo ferdig, så vi må det. Og vi legger jo et skjul på det at hvis Sigurd vil, så vil han også. Og da vil vi. Han er først på ønskelista til Rosenborg. Ja, det er jo, når det mest er en senterløper, så må det jo primært se at det er en, ikke sant? Og vi vil jo helst ta nordmenn på laget, og gjerne finnmarking, altså de blir jo nesten trøndere, de er jo nord for Sinsenkrysset. Inne i ankomsttalen hersket det rene unntakstilstand. Aldri har det vært så mye folk samlet på Værnes for å hylle Rosenborg. Fenomenalt. Trøndere er å bli trøndere, vet du. Sånn det skal være. Rosenborg er primært et lag av trøndere, for trøndere. Men hadde du regnet med at det skulle bli så mye folk som er her? Nei, det hadde jeg ikke tenkt på helt annet. Vi er glad i at det er noen som kommer og setter bryr på oss. Nils Arne Eggen, som har bestemt seg for å ta et sabbatsår eller to når neste sesong er unnagjort. Litt diskusjon om hvor på bragdlisten Rosenborgs 2-1-seier over AC Milan hører hjemme. At det var format over gårsdagens San Siro-prestasjon er det likevel ingen tvil om. Det begynte omtrent som ventet. Nervøst og med de beste sjansene til Milan. Roberto Baggio kunne gitt hjemmelaget ledelsen etter bare 7 minutter. 2 minutter senere, farlig klarering fra Bjørn Tore Kvarme. Unggutten Massimo Ambrosini får ballen tilbake. Knallhardt, keeper Jørn Jamfall gjør en god jobb. Men så, 1 minutt før klokka 9 i går kveld. Harald Brattbakk finner Roar Strand. Forsøker skudd. Brattbakk får sjansen igjen. 1-0 på San Siro. Det er nesten ikke til å tro. Jeg husker ikke så mye av det, men jeg vet at banen detter ned for 6-meteren til Milan, og jeg blir rimelig alene med keeperen til Milan, og satser på å dra til lengste, og heldigvis gjør han det, og det er rimelig bra følelse å se at den går inn. På overtid i første omgang nå, Rosenborg vil gjerne gå i garderoben med ledelse, men utligningen måtte liksom komme. Franske Christophe Digari bringer ting tilbake til normalen. Men i andre omgang spilte RBK med stadig større selvtillit. Vegard Heggem sender Rosenborg inn i evigheten. Blir ballen slått perfekt, sånn at jeg ikke går offside. Og jeg forventer jo egentlig å få en 2 meter lang keeper etter ryggen, men den måtte jo sannsynligvis på all distanse. Så når jeg får hodet på den da, så blir jeg skummelt, altså. Og heldigvis gikk det noe mer. En ubegripelig trøndersk festaften. Nå venter Juventus i kvartfinalen. Alle vil fest senere i Trondheim i natt etter Rosenborgs fotballbragd. Roberto Baggio! I Milano gikk fotballtilhengerne berserk etter sjokktapet. Store politistyrker var satt inn for å stoppe frustrerte Milan-tilhengere som ventet med stein og flaske på bussen med de skandaliserte stjernespillerne ombord. Italienske fotballeksperter trodde knapt det de så på San Siro onsdag kveld. Milans mektige eier Silvio Berlusconi var rasende etter tapet og la mye av skylda på målvakten Rossi. Han ble også tilhengernes mobboffer nummer 1. Skam deg, Rossi. Og så synger han. Og Rosenborg, og Rosenborg. Mens norske aviser overgår hverandre med skamros og superlativer, er tonen en helt annen i italiensk press i dag. For selv om en også der passer på å gi de norske gjestene høflig honnør, er gazettene, stampene og glidjornali mer opptatt av Milans fiasko enn av Rosenborgs suksess. Ifølge den Milano-baserte riksavisen Gazzetta dello Sport, sier klubbpresident Silvio Berlusconi at hans elskede lag aldri har spilt dårligere. Franske L'Equipe slår fast at Rosenborg spilte intelligent og vant fortjent, mens danske Ekstrabladet karakteriserer Rosenborgs seier som en vaskeekte sensasjon. Svenske Expressen skriver at Sakki skulle redde Milan,
men at han tydeligvis hadde glemt å avtale det med en gjeng nordmenn fra Trondheim. Her hjemme fulgte landslagssjef Egil Olsen kampen via TV-skjermen, og Drillo evaluerer San Siro-prestasjonen på denne måten. Nei, de kvalifiserer seg i en tøff gruppe, og den prestasjonen er stor. Jeg understreker igjen at Rosenborg har ikke sånn plutselig blitt gode nå de siste par årene. De har nok vært gode over tid og vært litt uheldige i tidligere Europacup-kamper. Nå har de hatt litt mer marginer på sin side og får som de fortjener. Sammenlignet med da landslaget klarte å kvalifisere seg for VM? Ja, som prestasjonsmessig så er det vel ikke så rart å sammenligne det egentlig. Det var en god prestasjon mot gode motstandere, og det samme har nå Rosenborg gjort på klubbplan.